Stas å være med på å feire en 10-åring. Det er en viss barnlig glede i lokalet her også, som jeg setter pris på. Jeg kommer altså fra Opera Software. Jeg skal ikke snakke så veldig mye om Opera Software, men jeg skal si litt grann. Vi er en leverandør av nettlesere. Det er det eneste produktet vi har. Vi lager nettlesere for vanlige PC-er. Vi lager nettlesere for Nintendo-spillmaskiner. Vi lager nettlesere for mobiltelefoner. Og vi vet en del om hvordan folk bruker disse mobiltelefonene, fordi vi har en tjeneste som heter Opera Mini, som komprimerer innholdet. Det gjør det billigere å bruke, for det er mindre data som skal sendes over, og det gjør det raskere. Dette er ikke reklame, jeg bare forklarer litt teknisk hvordan det funker. Fordi ved at vi gjør det, så går dette via våre servere. Vi har servere flere steder rundt om i verden, og siden det går via våre servere, så vet vi også hva folk bruker mobiltelefonene til. Vi vet ikke så mye om desktop, men jeg skal vise noe statistikk fra vår State of the Mobile Web Report, som vi publiserer en del ganger i året. Den siste kom i november 2010. Hver måned så prosesserer vi ca. 50 milliarder sider i serverne våre. Og som jeg sa, så vet vi hvor disse menneskene er. Vi vet hvilket land de er i. Vi vet ikke akkurat by og sted, men vi vet hvilket land de er i. Vi vet hva slags mobiltelefon de bruker, og vi vet hvilke sider de går til. Det landet hvor vi har flest brukere, er Indonesia. Det er ikke et land man vanligvis tenker på, hvis du tenker på liksom, hvor bruker man web og internett og ligger foran. Men de ligger først hos oss. Det har litt sammenheng med at kanskje ikke de har så mange PC-er. Altid. Det er ikke sikkert alle har strøm nok til å kjøre en PC en gang, men de har mobiltelefoner. Og det gjør at de via Opera Mini også har tilgang til webben. Og selvfølgelig da også Wikipedia. Og det er interessant å se her, for vi kan nå gå og se hvor er Wikipedia i Indonesia. Det ligger som nummer 8. Alright, kanskje det skulle vært nummer 1. På nummer 1 der ligger Facebook. Sånn er det bare. Jeg synes nummer 8 er ganske fantastisk likevel. Det betyr at vi når veldig, veldig mange mennesker i Indonesia med informasjon som de ellers ikke ville ha tilgang til. Disse menneskene har ikke store norske i hylla si, ikke sant? Fra gamle dager. Og det samme, vi kan gå nedover lista her. Se på land nummer 2, Russland. Der er vi på nummer 6. Jeg sier vi, ja. Jeg har ikke noe formell tilknytning til Wikipedia, jeg heller. Men selvfølgelig, her i rommet er vi alle wikipedianere. India. Kina. Ukraina. På alle disse stedene så finner vi at Wikipedia ligger i topp 10. Og det synes jeg er veldig gøy å være med på. Og vi synes det er veldig meningsfullt å lage et produkt som gjør at folk får tilgang til denne type informasjon. Så skal jeg gå litt tilbake i historien. Vi snakker i dag her om en 10-åring. En nær slektning av 10-åringen vår er webben selv, som er ca. 20 år gammel. Og dette er mannen, Tim Berners-Lee, som utviklet webben på CERN for ca. 20 år siden. Jeg var ikke der da 20-åringen ble unnfanget, men jeg kom løpende ganske fort, nesten inn i fødestua, for å fortsette metaforen her. Og der var det mye rør, og mye teknologi, og mye greier. Dette er kontoret hvor webben ble utviklet. Jeg fikk maskinen til venstre der, nede til venstre, den hvite. Tim satt i midten der på den Next-maskinen, som var hans baby, hvor den første nettleseren ble utviklet. Og her har vi et skjermbilde fra den Next-maskinen. Og det vi kan se her er et av de første tingene Tim gjorde etter at han hadde utviklet teknologien. Teknologien, det er HTML, det er HTTP, det er URL og sånne ting. Noe av det første han satte i gang etterpå var The World Wide Web Virtual Library. Vi kan fortsatt se her, det er skjærbildet, så vi får ikke gått så mye i dybden, men vi kan se hva det dreide seg om. Det dreide seg om å dele inn denne siden i forskjellige fagområder og ha lenker. Ideen her var å ha et distribuert leksikon som skulle peke til gode artikler innenfor antropologi, arkeologi, asiatiske studier og så videre. Så i motsetning til Wikipedia, så var da dette en distribuert modell hvor man brukte URL-ene veldig sterkt. Sånn sett er det en konflikt mellom de to, mellom dette, hva skal vi distribuere, og hva skal vi sentralisere. Og jeg tror noe av det webben har lært oss er at vi bør distribuere mye.
Samtidig så er det ikke det som har skjedd alltid. Hvis vi ser på rubrikkannonsemarkedet i Norge, så er det en monopolist vi har klart å få til. Det er jo langt mer sentralisert i Norge nå enn det var da vi hadde lokalavisene. Så dette har ført til en sentralisering. Facebook er et annet eksempel. Jeg skulle mye heller sett at vi alle hadde hver vår hjemmeside, enn at vi skal legge alle våre hjemmesider inn til et amerikansk firma. Jeg tror likevel når det gjelder Wikipedia, så tror jeg det har vært riktig å ha en sentralisert modell. Fordi det har gjort oss muligheten til at alle kan redigere. Det hadde vært ganske umulig, tror jeg, å ha distribuerte artikler hvor en la inn distribuerte endringer, og på en eller annen magisk måte sette disse sammen i sanntid. Sikkert en akademisk utfordring, men jeg tror ikke det er mulig å gjøre nå. Så derfor tror jeg Wikipedia valgte riktig da de la det på en server. Vi hørte nå at det var 400 servere. Det er bra. Og jeg blir også beroliget når jeg vet at den lisensen som ligger til grunn på disse serverne, det innholdet som er lagt der, gjør at vi kan trekke ut innholdet og bruke det i andre sammenhenger, dersom noe skulle skje med de serverne eller den organisasjonen. Så, gratulerer. Dette er veldig gøy. Men, kan noe gjøres bedre? Er det noen forbedringer vi kan gjøre? Selvfølgelig er det det. Og det skjer jo daglig. Man forbedrer artiklene, man lager nye artiklene, man fikser feil, man gjør Wikipedias innhold til et bedre sted å være. Fra et teknisk ståsted, og det er der jeg liker å være, så er det likevel et par ting som jeg har lyst til å nevne i dag. Fordi det kan gjøres betydelige endringer i den tekniske plattformen som ligger til grunn for Wikipedia. Først en ganske enkel ting. WebM, det er et videoformat som nå ser ut til å bli brukt av de fleste nettleserne. Det er et par unntak. Jeg skal ikke nevne navn der, men WebM er... historien bak der er at Google brukte $100 millioner til å frikjøpe et videoformat som er bedre teknisk kvalitet enn det Theora-formatet som Wikipedia brukte. Theora, det var flott valg, det var riktig valg. Opera støtter også Theora, men nå har vi gått et steg videre. Vi støtter WebM. Og jeg tror vel vi alle kan tenke oss hvor viktig en videosnutt, hva en videosnutt kan gjøre for å illustrere artikler. Dette er selvfølgelig tatt fra Wikipedia, som dere ser. Her er det da en student som har tatt med seg et billig digitalkamera i dyreparken, og bare tatt bilder av alle dyrene. Og så ser vi et fantastisk resultat som da illustrerer hva en blekksprut egentlig er på en helt annen måte enn det teksten alene klarer. Men vi trenger gode videoformater for dette. Vi trenger det fordi de komprimerer bedre, og vi trenger det på grunn av patentproblematikk. Så derfor håper jeg at WebM kan bli et format som Wikipedia kan støtte i fremtiden. Et litt annet, et enda kanskje mer alvorlig problem, og enda litt mer nørdete problem, er oppmerkinga. Og nå vet jeg at ikke alle er så veldig tekniske her. Jeg skal ikke gå så veldig tekniske detaljer, men litt grann må jeg forholde til. Dette problemet er nok større kanskje på engelsk enn det er i de norske sidene. Hvis vi ser på kodene som ligger bak denne siden her, denne ser jo fin og flott ut, ikke sant? Vi har flagget, veier og alt ser bra ut. Så går vi og ser på kildekoden som ligger bak her. Dette er HTML-kode. Dette er ikke noe folk skriver. Dette er noe som maskinene genererer. Men det er basert på det folk skriver. Og dessverre er noen av de malene som oversetter det folk skriver til det som spyttes ut av HTML-kode. Og den HTML-koden her, dette er det Opera ser. Dette er det vi må i det kode for at vi skal kunne vise frem sidene for brukerne. Hvis vi ser på koden her, nå går jeg veldig spesifikt her. Her står det informasjon om hvordan innholdet skal presenteres. Det står for eksempel hvor stor fontstørrelsen skal være. Dette mener jeg er innhold som ikke burde vært i HTML-koden. Dette gjør at denne koden er langt mindre gjenbrukbar. Den funker på en PC-skjerm veldig bra. Den funker mindre bra på en mobiltelefon, for eksempel. Det er et komplekst problem å rydde opp i. Jeg har prøvd selv, jeg har kommet med forslag. Jeg har servert det nesten på et sølvfat her, bare gjør det sånn. Det er vanskelig å komme igjennom der nå, fordi det har størknet. Folk er redde for å gjøre endringer, og det har bare gått 10 år, ikke sant? Jeg håper at vi kan fikse en del av de tingene her fortsatt, sånn at vi kan gjenbruke Wikipedias innhold. I Tyskland har de gjort det.
De har trykket et Wikipedia-leksikon. Dette en ordentlig bok. Den er god å holde i. Den gjør en god følelse, og den lager en ordentlig lyd når du slipper den i gulvet. Men det har vært mye manuelt arbeid for å få til dette her. Og få innholdet inn i denne formen. Noe har de selvfølgelig brukt datamaskiner til, men hvis vi hadde klart å gjøre denne koden her bedre, så kunne vi generert langt bedre trykte versjoner av Wikipedia. Jeg har gjort et lite eksempel. Her har jeg lagd en HTML-kildekode og konvertert det automatisk uten noe manuelt arbeid over i PDF, for jeg har fått en PDF-fil som ser rimelig grei ut og som en egentlig kunne sendt rett til trykkeriet. Så kanskje vi kunne gjøre noe der i Norge for å vise at dette her er mulig. Så en trist sak mot slutten her. Det skal være en debatt om dette etterpå. Jeg kommer inn litt fra sidelinjen der, men jeg synes dette er veldig leit. Jeg vet ikke om alle har hørt om det. Det som har skjedd er at Allkunde, som er et nynorsk sted, som har mål, tror jeg, om å være den nynorske versjonen av nettleksikonet, kanskje. De mener at innholdet deres er kopiert fra Wikipedia. De som står bak innholdet er Det Norske Samlaget og Nynorsk Kultursentrum. Jeg vet det er en representant her, og det skal være en debatt etterpå. Jeg har lyst til å bare si hva jeg mener om dette. Allkunde har altså skrevet et brev hvor de ber om 75 000 kroner i erstatning. Dette brevet er skrevet av advokater og har juridisk jargong, men ender altså opp med å si at dere skylder oss 75 000 kroner for den skaden som har skjedd her. Jeg synes dette er veldig trist, og jeg håper at dette ikke er måten vi bør kommunisere i et lite land som dette, hvor vi ikke har en juridisk tradisjon for å gjøre sånne ting. Det er nok helt riktig at innholdet er kopiert, men dersom man skal rydde opp i det, så kunne man ganske enkelt gått inn og endret det selv. Allkunde kunne faktisk redigert artiklene, fjernet det innholdet de mener er i strid. Og saken kunne vært løst veldig lett på den måten. Eventuelt alternativt, hvis man ønsket å markere, så kunne man da skrevet dette brevet til Wikipedia, pent og rolig, bedt dem fjerne dette innholdet spesifikt. Jeg mener det er absurd å begynne å kreve 75 000 kroner for en endring som en anonym IP-adresse har gjort. Hvis det hadde vært sånn, så hadde det jo, som man kunne jo provosere fram erstatninger ved først på formiddagen gå inn og legge inn opphavsrettslig innhold, og på ettermiddagen kreve erstatninger. Jeg beskylder ikke noen for å ha gjort det, men det vil likevel være en absurd situasjon. Og derfor har jo lovsystemet også, i både USA og Europa, gjennom DMCA-loven i USA og European Electronic Commerce Directive i Europa, det har dette begrepet med safe harbor. Det vil si at hvis en bruker av en telefonlinje eller en YouTube-konto, et eller annet, hvis han gjør noe i strid med opphavsretten, så har likevel stedet er trygt dersom de fjerner innholdet med en viss sånn tidsfrist. Jeg mener det begrepet, selv om jeg er usikker på hvordan dette står seg i forhold til norsk lov akkurat nå, men jeg mener likevel at begrepet safe harbor eksisterer, og derfor er det, jeg tror heller ikke man kommer videre med dette kravet, heldigvis. Jeg tror dersom dette skal være måten vi snakker sammen på i Norge, så er jeg ikke så sikker på om jeg har lyst til å ha bøker fra samlaget stående i hylla mi lenger. Jeg har tatt med meg noen bøker. Dette er Vesaas samlede verker, som er et ganske stort og tungt verk. Og jeg har ikke egentlig lyst til å ha dette stående før denne saken er løst på en ordentlig måte. Dette er kanskje litt barnslig måte å gjøre det på, men jeg synes det er ikke så veldig mye mindre barnslig enn det advokatene har gjort her. Så den som har lyst til å ha det, kan ta det med seg. Jeg håper jo likevel at Norge er lite nok til at vi kan snakke sammen, ta en telefon, invitere hverandre. Jeg synes det var flott å høre Francis snakke her om hvordan vi kan jobbe sammen på, og jeg håper jo at det blir løsningen.
Takk for meg.